altså, men da er nærmest inn til bakken. Ja, jeg vet, det var litt uvant å se meg med briller akkurat nå. Men jeg satt nå og leste en bok og merket at jeg hadde dritvondt i øya. Så, eller fikk vondt i øya. Så det... Alternativet da er å bruke briller. For det blir bare verre når jeg ser på TV og sitter på PC-en og gjør at det blir rart. Noen som merker at jeg er litt blank i ansiktet. Eller, jeg vil ikke komme med blank i forhold til resten av kroppen min, men... ja, dere ser vel, det er for at jeg testet ny sminke i dag. For det var jo salt på Kubus. Da ble det en ny sminke, jeg kan vise dere. True Match Minerals fra Rolia. Den heter C2. Den er Laura Rose. Fordi jeg hadde en annen, og den var litt for brun, merket jeg. I forhold til hva resten av kroppen min var. Halvpå meg sa, da var jeg neger i trynet, og jeg var blek på resten av kroppen, så da måtte jeg fikse opp det. Jeg lovte å skrive bloggen min. Det gjør jeg nå, så da burde jeg være fornøyd. Hva synes dere om det nye konseptet mitt? Eller konsept og konsept. De nye filmene som jeg la ut da. Det er Stine gjør ting hun ikke kan. Kan prøve å sette meg for gjort noe nytt hver uke, eller så å si. Fordi, som dere så, jeg kan ikke danse. Det er fakta. Jeg er ikke flink til å danse i det hele tatt. Og når jeg da har fire filmer av at jeg ikke kan danse på telefonen, så tenkte jeg at jeg kan legge ut i hvert fall to av dem. Ja, det er bra. I hvert fall for min del. Hva er det som skjer i dag? Pappa hadde bursdag i går. Så jeg har nå vært en tur hos tanta mi og hentet sakser. Sånn greie du kjærer på. Og jeg fikk en pakkeposten i går med sinnssykt mange ting til scrapbooking. Men jeg driver en del med nå. Jeg vet ikke hvorfor jeg får dilla på det, så det er helt sjukt. Jeg bare sitter på nettet, bare leter på nettsider og sånn, sånn skal jeg ha, sånn skal jeg ha, den skal jeg i hvert fall ha, men... nei, ta litt om litt, men ikke da. Nå ser jeg om jeg først blir flink til dette greiene. Nå har jeg sett pappa hadde bursdag i går. Greia var at jeg skulle lage det i går da, men siden Andreas som var her, så gjorde jeg jo ikke det. For det blir tett hvis jeg skal sitte og drive med det, og så skal han bare sitte her. Så vi droppet det da. Men... hva skal jeg si? Det er ganske morsomt, så det blir vel en god del av det utover nå. Hva mer skal skje i dag? Det er jo lørdag, så vi skal kose oss litt i dag. Og så kommer mest sannsynlig naboen bort en liten tur. Nå har pappa bursdag i går. Så da... skal vi nok få det fint. Men, men. Jeg vet ikke hva jeg skal snakke om. Jeg har ikke akkurat noe særlig å snakke om akkurat nå. Er sånn at Skala kom med ny platen da? Ja, ja. Nå har vi ikke akkurat så mye å gjøre, så det må vel gjøre det også. Ja, dere får ha en fin dag videre. Så skal jeg begynne å scrap på booking. Lag kort, håper. Og så skal jeg bare si en liten ting til. Jeg tror jeg må ha litt brunfarge i det trynet her, altså. Ellers så kan jeg bare si det med en gang at den veggen her, det ser ut som den er hvit. Den er ikke hvit, altså. Den er litt gulaktig. Den heter eggehvit eller noe. Så, og den rosa fargen her, den er ikke sånn rosa. Det er bare veggen, eller er fargen i webcam, eller kamera, som er litt rare. Men dere får ha en fin dag videre. Så kan jeg sikkert videoblogge i morgen også, hvis jeg gidder det. Og det. Ha det bra.